Klokka er snart halv ti. Mikkel har fått bleie og frokost. Nå skal jeg kle på meg, for vi skal hente Pia. For Pia skal være her i dag, sammen med meg. Så da skal jeg hente hun nå ganske tidlig, fordi at Petter har bestilt seg en ny TV, og den blir bestilt. Den blir levert her i løpet av dagen. Så jeg bør ikke være borte alt for lenge til den kommer. Så jeg må bare få liksom litt orden her. Ikke her, men på meg selv. Jeg får meg klær blant annet. Og så skal vi dra og hente Pia, og så skal vi tilbake hit og se hva vi kan finne på. Jeg håper på å få pakke ut litt mer esker, få litt mer orden. Det tar aldri slutt. Men la oss håpe vi får til noe i dag. God morgen. Jeg har kledd på meg. Guru er på vei for å hente meg. Klokka er 9:45 snart. For jeg skal være hjemme hos Guru og dem på dagen i dag. Og så skal vi jo besøke mamma i huset senere i dag. Gleder meg skikkelig. Jeg har ikke vært der etter at hun flyttet inn enda. Så dette blir veldig, veldig spennende. Her ble det også litt bedre lys. Men yes, nå først skal jeg være hos Guru. De skal få en levering, så Guru måtte være hjemme. Så derfor så henter hun meg litt tidlig. I wanna do it all with you by my side. If you're in, meet me here tonight. Be brave and come along, I'll be your ride. Promise we don't need no brake lights. We can travel the world. Pia, er det på tide å fyre i peisen? Jeg vet ikke, ja. Pia, han ligger på sofaen med, ikke dyna si, men hva heter det, jakke. Ja. Jakka si over seg, så nå skal jeg fyre i peisen. For vi fant ut at, jeg kjenner faktisk at det er litt kaldt, ja. Men jeg går jo tross alt i t-skjorte, så det er ikke så rart. Jeg har nettopp vært ute og hentet ved, så da skal vi få fyrt opp i peisen. Jeg har sett Petter gjøre det i den peisen her før, og da går man inn på siden her. Så får vi se hva jeg får til da. Just say yes, choose to do whatever comes next. This or that, getting drunk on whiskey on a Tuesday night. I'm drinking while I'm by an open fire, make love or fight. This or that, this or that, evenings on the train or catch a morning flight. Join dinner and var å handle på Spar i stad, og da fant jeg to ting på 50% som jeg skal legge i fryseren. Det er kjøttboller med italienske urter. Den er veldig god. Du har smaken på? Ja. Det er jo 20 stykker. Skulle jeg delt dem opp? 20? Ja. Herregud. Jeg bare lurer på om jeg skulle delt dem. Nei, vi lager det, så heller ta, kan vi ta rester og sånt. Du kan fryse dem. Jeg stekte alle sammen, og så fryste jeg dem ferdig stekt. Så ja. Er det mye greier når man skal lage dem. Og så fant jeg også en hel kylling, som jeg lurer på om jeg og Petter skal lage noe suppe eller noe sånt på. For det har vært godt. Så vi får se hva vi bruker det til. Siden vi skal på besøk til mamma, så har vi bestemt oss for å ta med oss gulrotkake, for det er mamma veldig glad i. Vi skal lage det til muffins da, og ikke til kake. Men da måtte vi også ha gulrøtter, og vi har kjøpt sånn ostekrem til å ha på toppen. Så vi skal lage det nå, og ha med oss til mamma. Som en litt sånn innflytningsgreie etterpå. Det står her, Gro, mengde 12 stykker, så jeg tror faktisk den er nesten litt sånn der belaget på å lage muffins også. Ja. Altså, det var jo det på baksiden her, så det er jo ikke det. Det er veldig sant der. Jeg tror jeg syltet deg. Månedens Disney-bokpakke har kommet, og denne måneden så var det oppdrag Nemi. Nei, Nemi. Oppdrag Dory. Det var så mye feil som det gikk av. Men forrige måned hadde vi vel, tok du vel ikke boka? Nei, jeg tror vi avbestilte forrige måned. Jeg husker ikke hva det var for noe. Var det forrige måned det var Brave, kanskje? Ja, det var det kanskje. Og så er det Mikke og dyrebutikken. Så da fikk hun dette ut. Dory! Den var svær. Ja, i forhold til de andre som ja, men, har vært, så... Men for, står den? Jeg vet ikke. Hvorfor tok du på den? Prøvde du å fokusere på å ta på den her? Jeg tror det. Ok, fint. Jeg var ikke helt med i den. Ja, den står. Kult. Og så er det jo den tegningen da, som er noen årtan kan ta, for å si det sånn. Dory!
Åh, den filmen liker jeg veldig godt. Ja, ja. Jeg liker jo Oppdrag Nemo også, da. Ja. Har du Nemo-bok også? Jeg tror det, ja. Og nå, jeg skal få kjøpt en sånn hylle så jeg kan henge opp på veggen, sånn at jeg kan sette opp alle de figurene som jeg har. Ja. Inn på rommet hans. Som jeg kanskje kan ha og liksom... Litt sånn høyt opp på veggen. Så... Ja. Ja, for når kommer... Nei, dere har fått bokhylla. Ja. Jeg har ikke fått skudden sammen, for jeg hadde fått tømt rommene så ordentlig av esker og sånn. De hadde noen enorme og store, fine champignon på Sparisa når vi var der, så jeg og Guru skal ha fylt sopp til lunsj. Så nå har jeg bare tømt dem. Jeg har skrapet ut litt, som jeg har i en bolle som jeg skal blande med stilkene som jeg kutter opp. Så skal vi ha litt bacon oppi, og litt diverse krydder, og kanskje litt løk, og så ta litt ost på toppen og steke dem i stekeovnen. Soppen er fylt med blandinger. Du kan ha revet ost oppå. Vi har ikke revet ost, vi har bare en vanlig ostestykke, så vi bare skjærer den i skiver med ostehøvel. Men hvis du har revet ost, så kan du jo bruke det over, og så skal det inn i ovnen. Jeg vil komme her litt hjemme, altså. Guro og mamma har dratt til gamle leiligheten til mamma for å hente et par ting. Mikkel skulle sove, så jeg står og vugger på han. Det er derfor jeg beveger på meg. Han har sovnet, så derfor så har jeg Mikkel duty ved nye huset. Og så drar de og så henter de noe stash som de skulle flytte. Her var det lekeplass når vi var små. Nå ser det ut som det er parkeringsplass. Klokka er 6:50. Det ser ut som klokka er 12 midt på natta, for det er så mørkt. Ja. Mikkel sitter også bak her og lager litt lyder. Han er ikke så veldig glad i når vi må stå stille. Det er... Bilen? Ja, det er litt irriterende, men det skjønner jeg veldig godt. Der er han lik faren sin, sikkert. Men nå skal jeg gå inn. Vi fikk vært hos mamma. På grunn av mamma nettopp har flyttet inn, så har vi ikke filmet noe oppdatering fra huset nå. Men det kommer til å komme mest sannsynlig litt i vloggene først, og så skal vi ha en mamma pusser opp video der vi viser frem det mamma vil at vi skal vise frem. Jeg gleder meg til å vise dere baderomsinnredningen, for det der er det snekkeren som har lagd, og det er så utrolig stilig. Pluss at hun har sånn vask som er oppe på benken, og det også synes jeg er utrolig kult. Det er skikkelig stilig. Og så går det i svart, og det også... Jeg trodde det kom til å bli så mørkt, men det gjør ikke det. Altså, mamma har en helt annerledes stil enn det jeg trodde hun hadde. Mm. Ja. Mikkel er helt enig. Ja. Ja, du sier ikke det. Ja, vi skal hjem til dadda nå. Ja. Vi trenger egentlig ikke å si noe i vloggene lenger. Vi vil bare ha den holde på. Jeg synes man prøver å bryte seg ut og sete her. Men hva sa jeg? Jo, nei, mamma har en veldig annerledes stil enn det jeg trodde hun hadde. For jeg trodde liksom hun likte veldig den der hvite vegger, hvite kjøkken. Mm. Og da har hun gått for... Det har gått på veldig farge. Ja. Ok. Jeg har jo faste vinterdekslet på telefonen min, og jeg har tatt av for å vise det til dere da. Men det her er det jeg pleier å ha på i jula, men nå fant jeg ut at det var på tide å bytte. Jeg så også det at jeg hadde jo et som var litt mer i jul, som jeg skulle hatt på i jula, men da får jeg huske det
eller i år at det her er juledekselet og det er vinterdekselet. Men spørsmålet nå er hva jeg skal ta på. Det her er sånn ikke gummi, det er sånn plast, hardt plast og det er håndrudd. Og jeg føler at telefonen er litt tryggere når du har den der bøylige på. De to her er så å si helt like, det er bare grønt og grått eller noe, for jeg har fått det ene av Guro. Og så har jeg det grønne, turkise, hva skal man kalle det. Jeg har også det her med Rapunzel på, men det igjen er sånn hardt bak, men det har den gummi, myke gummilista rundt, så det også har jeg brukt en del, men jeg lurer på om jeg har lyst til å ha på det. For det er den stunden siden jeg hadde på, for før jeg bytta til det vintergrønne, så hadde jeg på et av de med hjertene på. Så jeg tror det her blir deksel nå. Dekselene jeg ikke bruker har jeg oppi denne, hva skal vi kalle det her? Jeg fikk en ny bursdagsgave av Mikkel i fjor, og den henger ved siden av denne hylla mi i gangen. Så jeg har den bare øverste rommet her sammen med noen lommebøker og sånn som jeg ikke bruker. Jeg vet ikke hva det her er. Jo, det er sånn der kameraskjerm type ting. Og så har jeg noe mer. Nei, det er til sparkesykkelen min. Og for å vise dere dekselet på, så måtte vi gå til speilet. Men da ble det grønt deksel igjen. Det her er vel det dekselet jeg har brukt mest til. Men jeg bare elsker den fargen. Lunsjen til Petremorgen er rester av chili con carne som han lagde her om dagen. En fylt sopp, litt mini pannekaker, så er det julekake med brunost og gulost, og så litt nachoschips som man kan ha til chili con carne. Nå skal jeg ta og redigere vloggen, og så prøve å få en tidlig kvelden i dag. Så jeg sier tusen takk for i dag, håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Da er det god natt og sov godt herfra, folkens. Vi ses i morgen. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og at dere får en fin dag i morgen. Og så snakkes vi.